Dette meg, og dette månen min. Vanligvis sitter jeg her sammen med Bård og Atle og finner på vitser. Men I dag skal jeg ikke finne på, men finne ut ting. I stedet for å tulle med samfunnet skal jeg prøve å forstå det. I 2008 ble Norge kåret til verdens mest likestilte land. Norske kvinner har gått fra å være hjemmeværende husmødre til å bli lærere, leger, advokater. Jeg virker nok ganske streng. Partiledere. Vi må gjøre de riktige valgene. Og statsministre. Nå får det vel være nok. Og vaktmestre. Jeg vaktmester her, jeg. Du vaktmester? Du som dame kan vel ikke noe sånt nå, vel? Men det noe som skurrer I likestillingslandet Norge. Det noe som ikke henger på greip. Jeg har nemlig trodd at vi I Norge nå kommet så langt at alle kan gjøre hva de vil, og at det derfor damer og menn I alle yrker. Men sånn det ikke. Kvinner og menn I verdens mest likestilte land jobber fortsatt med forskjellige ting. Regjeringsrapporten Kjønn og lønn slår fast at nesten 90% av alle sykepleiere I Norge fortsatt kvinner, mens bare cirka 10% av ingeniørene det, og sånn har det vært helt siden 80-tallet. Regjeringen konkluderer derfor med at kjønnsdelingen av arbeidsmarkedet I Norge forbløffende stabil. Og dette kalles det norske likestillingsparadokset. På naturfagsenteret ved Universitetet I Oslo prøver man å finne ut hvorfor det så få jenter som vil studere realfag. Camilla Skreiner sitter på en undersøkelse som gjort I 20 land, og hun fant at jenter I mindre likestilte land mer interessert I å lære om tekniske ting enn norske jenter. Men jeg ville trodd at jo mer likestilt samfunnet ble, jo mer likt ble det også, sånn at alle ble like interessert I alt. Mm. Og I denne delen av spørreskjemaet så har vi 108 spørsmål. Ja. Og det ingen av de 108 spørsmålene som viser det mønstret du beskriver. Det ingen som viser at jo mer modernisert et land jo mer nærmer gutter og jenter sin interesse seg hverandre. Jo mer moderne et land jo mindre jentene interessert I tekniske ting. Ja. Det fint at du noterer. Ja, det viktig å notere, bare så jeg får det ordentlig ned her. Ja, hvorfor jenter I vårt likestilte land så lite interessert I å studere tekniske ting? Ja, kan dette handle om noe som sitter I oss? Man kan jo stadig lese om at kvinner og menn har litt ulike hjerner. Kan det være noen sånne medfødte forskjeller som spiller inn når man skal forklare hvorfor menn og kvinner jobber med ulike ting? Jeg drar til Arbeidsforskningsinstituttet og møter forskningsleder Katrine Egeland, som har skrevet flere forskningsrapporter om menn og kvinners yrkesvalg. Ofte så leser man populærvitenskapelige resultater at menns hjerne sånn, kvinners hjerne sånn. Hva tenker du om det? Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke om det enig I det. Men det påfallende hvor interessert man I å finne den type forskjeller. Du ikke så interessert I den type forskjeller? Nei, veldig lite interessert I det. Så det ikke relevant å se på sånne hjerneforskjeller for å forstå hvorfor menn oftere blir ingeniører og kvinner oftere blir I omsorgsyrker? Nei, det synes jeg ikke. Eller det... Nei. Hei, bra. Hei, hei. Fast håndtrykk. Detektivarbeidet fører meg videre til kjønnsforsker Jørgen Lorenzten ved Senter for tverrfaglig kjønnsforskning ved Universitetet I Oslo. Når man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner ulike, ja. Hva tenker du da? Jeg tenker at det gammeldags forskning. Og mesteparten av disse, den type forskning også tilbakevist I senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger om at hjernen skrudd sammen på forskjellige måter. Og forskjellen mellom gutter og jenter egentlig bare kjønnsorganet? Nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og en del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, ingen forskjell. Følelser. Emosjonalitet, ja. Følelser. Interesser. Intelligens, altså kapasitet. Likt. Ja, I utgangspunktet likt, ja. Norske kjønnsforskere tror ikke medfødte kjønnsforskjeller relevant for å forstå hvorfor gutter og jenter interessert I litt forskjellige ting. Men jeg lurer på, hvis vi født like, hva da med undersøkelsen til Camilla Skreiner? Det viser jo at kjønnsrollemønsteren sitter ganske sterkt blant barn og unge fremdeles. Lorenzten mener at gutter og jenter tar opp I seg omgivelsens forventninger til hva gutter og jenter skal gjøre. At man håndterer gutter og jenter systematisk forskjellig fra dag 1.
Så det en sånn undersøkelse, ikke sant, hvor det går inn I et rom. Du har tatt på jenta blått og gutten rosa, og da går man bort til jenta og sier «Nu så søte deg», og, sånn, og så går man bort til... Hva gjør man da? Ut fra fargen. Det kan jo være sammen med babyen, som ligger der med et rosa teppe I vogna. Da kommer de voksne oftest bort og sier «Å, for en nydelig liten prinsesse, go, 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 for en fin liten baby». Og hvis babyen har et blått teppe over seg I stedet, så kommer den bort og sier det, åh, for en tøff liten gutt, og så bokser den litt I magen og sier at du blir nok en stout kar. Og det det sånn fortsatt? Det faktisk sånn. Ja. Og jeg føler jo heller ikke at jeg behandler mine jenter på noen spesiell måte, bare fordi de jenter. Hvilket kjønn dere? Dere gutter eller jenter? Jeg husker ikke. Pappa, vi jenter. Vi jenter. Men jeg ikke opptatt av folks kjønn, jeg opptatt av om folk hvem de Jeg jente! De fleste føler jo at de behandler jenter og gutter ganske likt. Ja, de fleste føler jo sånn, men så det jeg prøver å si det, at uten at ting blir sagt direkte, så kan det jo være sånn at man allikevel forventer forskjellige ting av jenter og gutter, og behandler de da deretter også. Uten at man tenker over det, det bare ting som skjer umerkelig da. Vi tenker ikke over det, og påvirker dem selvfølgelig. Spice Girls! Men påvirkningen ikke bare fra foreldre. Det bare å gå inn I en lektøysbutikk og se hvordan det ser ut der, og hva lektøysbutikken mener at gutter og jenter skal drive med. Det ikke noen tvil om at leketøysindustrien har klart å gi barn en soleklar oppfatning av hva som gutteleker og hva som jenteleker. Kunne du like den der, da? Hva med den? Jenteting. Hva med den? Jenteting. Den. Den fin? Ja. Hva han som sanne gøy å leke med? Ball og bil. Ball og bil. Mm. Hvis man behandlet gutter og jenter likt fra starten av, så ville de få like interesser også. Ja? Ja, det blir jo på en måte implikasjonen av det jeg sier. Mm. Hvis gutter og jenter hadde blitt møtt med like forventninger, så ville forskjellige interesser forsvinne også. Tenker du at dette så plastisk at du kan finne samfunn hvor ting byttet om? Altså, det mener jeg, en grunnlære, mener jeg nesten også, ikke sant? Det vi som du sier, plastiske og bevegelige. Det ingen grense for hva menn kan gjøre eller kvinner kan gjøre I forhold til det som det viktige, nemlig oppførsel, emosjonalitet, adferd, evner vi har. Bjørn Grandi og Signe sveisere på Rosenberg Verft I Stavanger. Ja, det klart, kvinner og menn kan gjøre hva som helst, hvis de virkelig vil. Men finnes det noen kulturer hvor kvinner har mest lyst til å jobbe med tekniske ting, og menn mest lyst til å jobbe med mennesker? Ingen har klart å sammenligne absolutt alle kulturer, men psykologiprofessor Richard Lippa har I samarbeid med BBC gjennomført en enorm spørreundersøkelse på internett. Jeg bestemmer meg for å oppsøke Lippa. Men kan en amerikansk-britisk undersøkelse virkelig kaste lys over det norske likestillingsparadokset? Kjønnsforsker Jørgen Lorenzten var skeptisk til denne type forskning. Det en litt morsom undersøkelse som... Du ler hva jeg sier undersøkelse. Du bombarderes undersøkelse hele tiden. Jeg får telefoner fra hele Nordens medie når du får sånne nye amerikanske undersøkelser inn. Ja, for de ofte amerikanske. Nå, ofte amerikanske, ja. Amerikanerne spesielt dyktige, eller de spesielt... De spesielt dårlige, vil jeg si. Altså, eller spesielt spekulative. Eller det spesielt mange som forsker på veldig mye rart. Ja, det nok mye rar forskning I USA. Men jeg har nå likevel bestemt meg for å gi amerikanerne en sjanse. I want to hear about your huge survey. Okay, well, my office is right down here. Der vanlige undersøkelser har noen tusen respondenter, har Lippa fått svar fra over 200 000 kvinner og menn I 53 forskjellige land. Europeiske, nord- og søramerikanske, afrikanske og asiatiske land. I alle disse landene ble menn og kvinner spurt om hva de har lyst til å jobbe med. Og hva fant han? There's a big difference. Men are much more interested in the thing-oriented occupations. Things like being an engineer or mechanic. Women, relatively, are much more interested in the people-oriented occupations. Could the reason for this pattern be that women all over the world
are, you know, they are encouraged to, you know, you're a woman, you, mm-hmm. you know, to communicate, to talk, to be social? Well, it's possible, and certainly there's some truth to that, but you would expect it to change somewhat across countries if cultures were a big influence on this. It was absolutely consistent across the 53 nations. In other words, that was every bit as strong in Norway as it was in Saudi Arabia or Pakistan or India or Singapore or Malaysia. It was just, that's a big difference between men and women, and it seems to be a big difference in all the 53 nations. Men hva tror Lippa er årsaken til disse tverrkulturelle kjønnsforskjellene? When you see a result like that, where the two lines are pretty flat, and they do not change across countries, that gives you a hint that something biological is going on there. Ja, kan det kanskje være noe biologisk her? Lippas studier peker i retning av at det kan være noen medfødte forskjeller, men det ikke noe bevis. You know, as scientists, we never believe something based on one study or one kind of result. You kind of look at a pattern of results. Well, one way you can try to answer the biology question is, does it occur early in development? Ah. Hvor tidlig kan man egentlig se interesseforskjeller mellom gutter og jenter? De fleste har jo lagt merke til at gutter og jenter leker med litt forskjellige ting. Men professor Trond Diseth ved Rikshospitalet har studert dette systematisk. Han har utviklet en test for å finne ut om det er noen kjønnsforskjeller allerede ved tidlig alder. Det er Harald Eia. Ja, det stemmer det. Velkommen til barnesikkerhetsseksjon i Rikshospitalet. Trond Diseth er avdelingsoverlege og professor ved barneklinikken Rikshospitalet og jobber med barn som er født med misdannede kjønnsorganer. Og som et ledd i å kunne fastslå om barnet er en gutt eller en jente, bruker Diseth en leketest. Vi har definert 10 ulike leker. Det er 4 feminine leker. Det er 4 maskuline definerte leker. Og så er det såkalt nøytrale leker. Disse tilsammen 10 lekene plasseres i et bestemt mønster, og så observerer vi, sitter vi med videoopptak, og observerer barn i berøring av leken. Og det vi da ser er klare forskjeller mellom friske gutter og jenter fra 9 måneders alder og oppover. I forhold til at gutter velger maskuline leker, jenter velger feminine leker. At gutter vil ha gutteleker og jenter jenteleker i 9 måneders alder kan jo komme at de allerede er påvirket av kjønnsroller, men disse tror ikke det. Barn er født med en klar biologisk disposisjon i forhold til kjønnsidentitet og kjønnsrolleadferd, og så vil miljøet, kulturen, verdiene, forventningene rundt oss forsterke eller moderere. Du tenker liksom at samfunnet kan skyve en del på dette her, men bare så og så langt? Ja. Ikke avgjørende i forhold til å endre den iboende identiteten og anlegget for kjønnsrolleadferd. Jeg finner frem mobilen min for å vise Diseth noen klipp fra intervjuet med Jørgen Lorenzten. Til tross for litt tekniske problemer, så får Diseth med seg kjønnsforskerens skepsis. Jeg må holde den litt opp til øret, for det er ganske dårlig lyd. Ja, veldig. Når man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner er ulike, ja. Hva tenker du da? Da tenker jeg at det er gammeldags forskning. Mesteparten av den type forskning er ofte tilbakevist i senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger, om at hjernen er skrudd sammen på forskjellige måter. Ja, han sier at det er gammeldags. Mm. Du driver litt med gammeldags forskning. Mm. Ja, jeg hører han sier det, og det vil jeg sterkt tilbakevise, for jeg sitter da med en haug med studier og publikasjoner av helt ny dato fra inneværende år til og med, og fra 2008, 2007, 2006, som har et helt annet og klart budskap. Så det er ikke gammeldags forskning, det er forskning som er helt i forskningsfronten i dag. Ok, her står ord mot ord. Og det Diseth har vist meg er jo heller ikke noe bevis. Men går det an å finne noen kjønnsforskjeller enda tidligere? Simon Baron-Cohen er britisk professor i psykiatri, og han har gjort noen banebrytende eksperimenter på nyfødte barn.
Og for å snakke med ham, må jeg dra dit mor og far ikke hadde råd til å sende meg for å studere. Til Cambridge og det legendariske og erverdige Trinity College. Trinity College ble grunnlagt I 1546 og har I alt vunnet 32 Nobelpriser. Det har også huset folk som Isaac Newton og Ludwig Wittgenstein. Dette britisk forskning på sitt ypperste. Jeg ber Baron Cohen fortelle meg om eksperimentet han gjorde på nyfødte barn. We looked at babies who were one day old. And again, we presented them either with a mechanical object or a face to look at. And filmed how long does the baby look at each of these two objects. And we find that more boys look longer at the mechanical object. And more girls look longer at the face, even on the first day of life. So this is before toys have been introduced or various cultural biases or prejudices have been introduced. Baron Cohens funn tyder på at disse interesseforskjellene må oppstått før barna ble født, I fosterlivet. What we know is that boys and girls are producing different amounts of hormones, but particularly testosterone, that boys are producing twice as much testosterone as girls. And this hormone, testosterone, influences the way the brain develops. Men hvordan vet han at det testosteronnivået I fosterlivet som lager disse interesseforskjellene? We've measured the testosterone when the baby is in the womb, and we've waited till the child is born. And we've looked at their behavior. And what we found was that the higher the child's testosterone prenatally, the slower they are to develop language when they're a small child, and the less eye contact they make, again, at the age of 1 or 2 years old. So the more testosterone is associated with slower language development and slower social development. Så mange kjønnsforskjeller kan egentlig komme av ulikt testosteronnivå. Men hva skjer hvis et jentefoster får unormalt mye testosteron? It's a genetic condition where you produce too much testosterone. And girls with this condition show a very masculine pattern of toy preferences. Testosteronnivået I fosterlivet ser ut til å gi ulike evner og interesser tidlig I livet. Men det en varig effekt? We followed these children. They're now about 8 years old. And so we're interested to see how they're turning out. And what we find is that as they get older, the children who had higher testosterone have more difficulties with empathy, with recognizing other people's emotions, or taking somebody else's perspective. But they also have a much stronger interest in systems, in understanding how things work. So even if you ignore what sex somebody is and just look at their hormone levels, you can predict their pattern of interest. Hormonforskjeller ser ut til å skape mange av de forskjellene vi ser mellom gutter og jenter. Og disse hormonforskjellene styrt av ulike gener på X- og Y-kromosomet. Men hva kommer disse genetiske forskjellene av? Hvor kommer disse ulike genene fra? For å finne svaret på det, må vi tilbake I tid. Bakover I menneskehetens historie. NRK har ikke råd til å sende meg tilbake I tid. Men de har råd til å sende meg til professor Anne Campbell. Hun holder til I Durham I Nord-England. Og hun kan si noe om hvorfor vi I dag sitter med de genene vi gjør. Som den forskeren hun har hun gjort sin research og funnet ut hva jeg egentlig jobber med. So is it hard not to be funny? No. Can you just go into a different frame of mind and just say absolutely. I'm in my nun? I mean... Are there any comedians that are funny all the time? I hope not. No. Anne Campbell forstår mennesket ut fra Darwins teori om at våre egenskaper et resultat av en lang utsilingsprosess. The key to all this is how many descendants you leave behind you. And any traits that increase the number of descendants you leave behind you will tend to stay in the gene pool. And so that's what's selecting in particular traits, both in males and in females. Så hvorfor evolusjonen gjort kvinner og menn forskjellige? If women are generally the ones that give birth, that lactate, that raise children, it would be very surprising if there wasn't some kind of psychological orchestration that helped women achieve those tasks and made those kinds of tasks particularly pleasurable to women. So things like empathy,
in women, things like avoiding dangerous confrontations where you may be hurt or injured, things like avoiding social exclusion, being pushed out of the group. All of those are good things. All of those mean that you are more likely to survive and to reproduce and to leave children who themselves also reproduce. Og ifølge Campbell det sannsynligvis også derfor dagens kvinner mer orientert mot andre mennesker enn det menn We know from many psychology studies, one of the biggest sex differences is that if you put people under stress, for example, if you say to them, in about half an hour, we're going to be giving you some quite painful electric shocks, and we're just getting, we're getting all the equipment ready, so you'll have to wait. Would you like to wait by yourself, or would you like to wait with someone else? Women will choose to be with other people. Men typically, under stress, choose to be alone. They don't want to be with others. Menn og kvinner i 2010 fortsatt preget av gener som ble utviklet for 100,000-vis av år siden. That's why women have entered nursing, medicine, social work, teaching. All these kind of areas are areas of cooperative exchange where women seem to feel most at home, most comfortable. I mean, of course, there are big overlaps between the sexes, huge overlaps. There are women that are extremely gifted at engineering, physics, chemistry, and so on. But in a sense, that's less typical, I would say, of female interests than it is of male interests. Jeg tenker at evolusjonen sikkert viktig, men kan ikke dagens kjønnsforskjeller likevel best forklares med at vi behandler gutter og jenter forskjellig fra dag én? Now we know that sex differences in some areas are really quite large. So I just find it hard to believe that a very, very subtle difference in the tone of voice you use or how long you make eye contact or something like that could really have such a profound effect on the interests and activities and preferences that children show. Det på tide å oppsummere litt. Kan vanlige folk likevel ha rett i at det noen medfødte biologiske grunner til at gutter og jenter har forskjellige interesser? Jeg synes det en del ting som peker i den retning. Men hvis det sånn at kjønnsforskjellene ligger i genene og i hormonene, hvorfor det da sånn at jenter i mindre likestilte land har mer lyst til å lære om tekniske ting enn jenter i Norge? It's an interesting thing, but the more you free people in society, the more you open opportunities for people to do anything they want, the more likely it is that any kind of genetic predisposition they have will be able to express itself. In the gender egalitarian countries like Norway, you really are free to follow your inclinations. In a poor country, you're probably worried just about getting a job. You just want a job. And if it's computers that are going to get you that job in India, for example, you'll go for it, even if you're a woman. But, you know, in gender egalitarian countries, North America and Europe, I think people feel freer just to pursue what they're truly interested in. And my point is, men and women are interested in somewhat different things. Kanskje dette løsningen på likestillingsparadokset? I et fritt og likestilt samfunn vil menn og kvinner bli ulike fordi de får anledning til å dyrke sine særegne interesser. Før jeg drar hjem igjen til Norge, lurer jeg på hvordan Ann Campbell vil reagere på kjønnsforsker Jørgen Lorenzens teorier. Så forskjellen mellom gutter og jenter egentlig bare kjønnsorganet. Altså, alt som ikke har med det reproduktive systemet å gjøre, for å si sånn, da. Det er ikke bare den der nede. Hva er alt utenom det? Nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, er ingen forskjell. Følelser. Emosjonalitet, ja. Følelser. Interesser. Interesser. Intelligens. Altså, kapasitet. Er likt. Ja, i utgangspunktet likt, ja. Amazing. Amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. I guess the question I would pose is, where do bodily differences come from? Where do the differences between men and women's reproductive systems come from? Evolution, I'm sure, would be the answer that most social scientists would give. And what orchestrates those bodily differences? What is responsible for the production of hormones and peptides that keep everything going? The human brain, mostly, yes, through feedback systems. It seems to me
quite extraordinary that you could imagine that evolution has operated on the reproductive systems and has had absolutely no effect at all on our brain, the single most expensive organ that we have in the body. Thank you very much. This was very, very, very interesting. Maybe we're going to show some of these clips to Norwegian researchers. Ah, and get them to react. Yeah, yes, exactly. Yes, in an endless... Yeah, an endless cycle of reflection. Oh, they'll go mad. Some of the things are like, wow, they'll go absolutely crazy. Det de engelske forskerne sier er jo åpenbart veldig på kollisjonskurs med det de norske kjønnsforskerne påstår. Så nå gleder jeg meg veldig til å dra tilbake til Norge igjen og høre med de norske kjønnsforskerne hva de mener om disse funnene. Først møter jeg forskningsleder på Arbeidsforskningsinstituttet, Katrine Egeland, og viser henne Simon Barrons forskning på nyfødte. Og jeg forteller henne om Trond Disets studier som viser at gutter og jenter foretrekker forskjellige leker allerede ved 9 måneders alder. Hva tenker hun om Disets funn? Jeg tenker at når han observerer dette her, så ser han det han er litt ute etter det. Han er ute etter at det er kjønnsforskjeller og at de er medfødt. Ok, så han finner det han leter etter på en måte? Ja, det tror jeg han gjør. Jeg synes det er interessant å se hvor mye energi man kan bruke på å prøve å forklare for eksempel sånn som kjønnsforskjeller biologisk. Men jeg føler at disse sier jo det er et element av biologi her, og selvfølgelig samfunn og kultur, mens du er bare på samfunn og kultur. Ja. Og når du ser den forskningen på en dag gamle babyer, om det forandrer ditt syn på at lik behandling av gutter og jenter ville føre til at de får like interesser? Nei, det endrer ikke på det. Nei. Hva er på en måte det vitenskapelige grunnlaget ditt for å si at biologi ikke spiller noen rolle når det gjelder menn og kvinners ulike yrkesvalg? Mitt vitenskapelige grunnlag? Jeg har nok et ganske, det du ville kalle en daglig, en veldig teoretisk utgangspunkt. Altså, biologi får liksom ikke plass der for meg. Altså, ja. Og jeg synes nettopp også at samfunnsforskning da skal utfordre tenkning som baserer seg på at forskjeller mellom mennesker er biologiske. Da. Er det samfunnsforskningens oppgave å utfordre biologisk tenkning, bør ikke forskning heller prøve å finne ut hvorfor ting er som de er? Er det ikke en fare for at Egeland bare ser det hun er ute etter hvis hun på forhånd har bestemt seg for at biologien ikke har noen betydning? Hva med forsker på Senter for tverrfaglig kjønnsforskning, Jørgen Lorentzen, synes han dette er noe interessant? Amazing. Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. Det som jeg synes er fascinerende med denne vitenskapen, det er jo hvorfor er de så opptatt av å prøve å finne det biologiske opphavet til kjønn. Altså, hvorfor er de så frenetisk opptatt av kjønnsforskjellene? Men når du sier at det ikke er noen medfødte forskjeller mellom jenter og gutter som forklarer deres ulike interesser, hva baserer du det på? Altså, jeg må jo forholde meg til vitenskapen, ikke sant? Jeg skal prøve å si noe om hvordan ting er og hva som henger sammen her. Mm. Og så langt så har ikke vitenskapen klart å vise at det er en genetisk opphav til kjønnsforskjeller. Nei, det vet jeg. Utover det som er om det reproduktive systemet. Du anerkjenner jo ikke at de undersøkelser her på en måte viser det på... Og det er på en måte greit, men... Fordi de har en missing link. Harald, de har en missing link. Ja, men hvordan vet du at det ikke er noen medfødte? Det er det jeg ikke forstår. Nei, men jeg sier at i det øyeblikket de klarer å vite... Ja, men du har jo sagt at det ikke er noen viktige medfødte forskjeller når det gjelder følelser, interesser, sånne ting. Hvordan vet du at det ikke er noen... Nei, la oss si det sånn at min hypotese er... at det ikke er noen forskjeller. Vitenskapen har ikke bevist at det er noen forskjeller, ikke sant? Og da må jeg jobbe ut fra det kunnskapsnivået. Altså, men du antar at det ikke er noen forskjeller inntil det motsatte er bevist, på en måte? For eksempel, ja. Mm. Ja, men det er interessant. Og dette er ikke noen gode peker ikke i den dette retningen. Dette er svak, vil jeg kalle det svak forskning, ja. Jeg vil det. Ja, er alt det de andre gjør svak forskning? Jeg spør meg, hadde Lorentzen syntes dette var like svagt hvis det passet bedre med hans teorier?
Lorenzten sier at de andre forskerne frenetisk opptatt av å finne biologiske årsaker til kjønnsforskjeller. Men jeg oppfattet ikke dem som så veldig frenetiske. De mente jo ikke at alt handlet om biologi. Tvert imot, det var de norske kjønnsforskerne som mente at ingenting handlet om biologi. Hvorfor er de så skråsikre? Og er det så farlig om det er noe biologisk her? Men viktigst, kan man som forsker virkelig forstå verden hvis man ikke tar alle muligheter i betraktning? Det er en veldig moderat proposal å si at det er en mixture av biologi og kultur. Jeg sier ikke at det er all biologi. Jeg sier bare at ikke glemmer om biologi.